fint. Det godt. Ja, som han nevnte, så har jeg blitt skurt flere ganger, men det har aldri passet helt, så... Men endelig i år, så passer det, så jeg veldig glad, og det veldig hyggelig å bli spurt om å komme hit. Og som lege, sønnen av både mor og far, så var jeg, visste jeg vel mer enn gjennomsnittsnormen av de fleste sykdommer, så... Så jeg som er ung i barneskoleelev kom på skolen og kunne fortelle at det de hadde sagt dagen før om at det var farlig å gå på do etter en tradiv, det var ikke sant. Min far sa at sånn og sånn, og min mor sa, ja. Så, ja, litt veslevoksen og fin. Jeg skal begynne med låt fra forrige plate, den heter Yesterday's Call. Og handler vel om å være trist og alene i en stor bil, litt som en, sånn som jeg, Kristiansand, og forvirret seg inn i Oslo. Men jeg går sånn som dette her. Have you ever tried to be alone? When the city sleeps and no one's there to call? Have you ever listened to the sound? De fleste tror at det handler om at det er en syk kjærest som ikke vil innse at et forhold er slutt, men det handler han altså ikke om. Den heter Not Over. So right, then you
Tusen takk for meg. Ha en fortsatt fin kveld.